Hei alle sammen, velkommen til nok en gang en Clash Royale video. Og jeg prøver å dekke til folk som sender meg det i kommentarfeltet. Og i dag så prøver vi ut Vetle Haaland sitt dekk. Og det er også villsvinrytter, minipekka, piler, nissetønne, musketerer, valkyr. Det er skelett army. Og så er det Lakei-horde. Wow, nå sleit jeg med å snakke. Uansett, vi går inn i kampen, så ser vi hvordan det her går. Jeg begynner med lykke til, som jeg alltid pleier å gjøre. Og ja, da skal vi skrive takk til han. Sånn er vi, sånn. Jeg vurderer å kjøre musketer på høyre side. For å se hva han kommer til å gjøre. Kanskje vi tar en minipekka. Ja, der kom den, ja. Skal vi se. Minipekka går jo så klart ned. Vi kjører vår vakyr. Nå skulle egentlig kjørt vakyren på, hva skal vi si, på venstre side. Men det er greit. Tenker at vi kjører horden på venstre. Vi har fått ganske grei damage på venstre side. Baby Dragon. Ja. Baby Dragon er et bra valg, det. Vi prøver å sette ut da musketerer. Ballong, faktisk. Nå vil jeg få en litt mer motstand. Jeg tror tårnet han har ganske lav. Men heldigvis så var den ganske lav, den der. Men allikevel, han fikk jo damage. Skal vi se. Jeg vurderer å kjøre den der. Skal vi bare se hva han holder på, hva han gjør. Ok. Denne gangen tenkte jeg vi må vente litt. Da kan vi ta nissetønne. Og så tar vi og kjører vakyren. Bare for å få litt damage på det. Skal vi se. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Nå må vi få ut musketerer. Eller kjøre først den der. For ridder er veldig, veldig farlig. Hva er det han gjør nå? Jeg vil se. Da kom så klart ballongen. Denne gangen er jeg mer forberedt på det. Skal vi se. Da klarte vi i hvert fall å få ned ene tårnet, så det ser ut som at vi får det greit. Ja. Jeg tenkte at vi kjører ut vår armé. Og så kjører vi ut litt musketerer sammen med minipekka. Fordi her går ting fort ned. Der kommer så klart ballongen. Men vi har jo vunnet. Vi trenger bare å holde det her i sjakk. Noe vi klarer, og så trykker vi bra spilt. Veldig, veldig bra runde det her. Jeg likte dette dekket her. Så tusen, tusen takk for det dekket. Da tenkte jeg å prøve et annet dekk, for jeg pleier å bruke to, eller teste ut to dekk. Da er jeg tilbake med en nytt dekk fra Alexander Spårbekk. Jeg er litt usikker om det her er riktig dekk, hvertfall på den siste, fordi det skal han skrev Lucky Army, men jeg fant ikke den. Lucky Army. Så, uansett. Han ønsker at du skal bruke kjempe, musketerer, nissehytter, barberhytte heter den. Barberhytter. Villsvinrytter, spydnisser, piler, og da jeg bruker lakker der da. Jeg vurderte å bruke den andre, men la oss prøve den der. Og jeg gjør som jeg alltid pleier å gjøre. Jeg trenger ikke si det nå, for dere vet det allerede. Så vi tenker dette her er en sånn mini-mini-spawning-dekk, virker det som. Han kjører på med villsvinrytter med en gang. Ok. To stykker faktisk, han har flaks. Der kom vakyren. Sparer vi opp litt ekstra poeng her, slik at vi får satt ut nissehytte.
Du kan egentlig sette ut den der. Så kan vi bare sette ut nissehytte på venstre side, vår barberer går på høyre side. Der kommer hordene. De er en del av, men vi bruker piler. Slik. Nå blir det del på ja, venstre side. Der forsvant så klart litt den. Skal vi se. Hvis vi klarer bare å få dekka litt der. Slik, ja. Skal vi se om vi klarer å få opp vår... Der kommer valkyren. Der fikk vi tårnet. Veldig, veldig bra. Skal vi sjekke om vi klarer å få andre tårnet. Nå vet jeg at den der kommer til å gå igjennom hele... hele gjengen der. Skal vi se om vi klarer å få ut teksten. Vi har ikke så veldig mye som kan ta den ut enda, ser jeg. Derfor tenker jeg egentlig at vi bare kjører rett på med kjempe der. Sånn at den får litt... vet dere... At den blir litt opptatt fra mitt tårn. Nå satt jeg ut nissetønner. Fordi han har lyst til å få tårnet mitt. Vi prøver å få ned den der. To niss... Hvorfor får han to hele tiden? Jeg skal slutte å si at jeg tror det er Mirror. Men... det kan ikke være for å gå så kjapt. Men! Uansett! Sånn er det! Skal vi sjekke om vi klarer å... få ned det andre tårnet der i tidsnok. Vi kjører vår pil. Slik! Og der fikk vi noen tårnet. Da tenkte jeg at vi kjører... Han får den vårt tårn også. Men! Det var akkurat. Det er 20 sekunder igjen. Jeg tenker å kjøre vår kjempe der. Jeg skjønner ikke helt hvorfor han bruker nissetønner akkurat der. Ikke spør meg hvorfor. Han skal få lov å ta det ene tårnet hvis han føler for det. Men det er greit. Han blir i hvert fall glad for han får i hvert fall en krone. Dette dekket var også veldig, veldig bra, så jeg takker for alle, altså alt det bra jeg får. Da tenkte jeg å avslutte denne Clash Royale-videoen her. Jeg håper du likte videoen. Hvis du gjorde det, ta og like denne videoen her, eller hashtag tommel opp, som jeg pleier å si. Kommenter nede i kommentarfeltet med nye dekk, eller spørsmål, eller bare noe om det er noe du lurer på. Og har du ikke abonnert, så gjør du det, fordi da kan du bli en del av Linseluser. Så snakkes vi til en ny Clash Royale. Ha det bra!